How can we get out of Norway? Det var jo ingen som hadde gjort det før. Magne ringer, og Paul og jeg skal til England. Vi skal ut og bli internasjonale popstjerner. Norge er for lite for oss. Satt på en sånn liten bedsitt i London og skulle vise låter, da. We didn't have a plan B, because plan B, you already started doubting plan A. Klarer dere å bli verdensberømt? Ja. The first time a Norwegian group has made it big all over the world. Suddenly we were going to Australia with thousands of people at the airport. How do I handle all this? Problemet krystalliserer seg ganske raskt. Jeg kan ikke drive sånn og ikke nå over det. Ikke si at det fint. Til slutt så står man sånn og har bare lyst til å kline hverandre ned, liksom. Det er masse ting jeg har gjort som ikke har blitt kreditert. All right, you're on. Cars. Is Paul still in the band? Aha har aldri vært basert på vennskap. Vi har et fellesskap i musikken. Jeg tror ikke folk er helt klar over hvor store de fortsatt er. Et av de største livebandene i verden. I don't mind going through the painful bit if we can strengthen the legacy of the band. Hvis jeg hadde bedt deg noe om å ta av deg på overkroppen, ville du gjort det da? Ja, hvis du gjør det samme.